Det ser ut som niks. Men vi vet at vi har en mann her i studio i rommet. Han heter Jostein. Han er veldig glad i klinelåter. Han synes at det går litt fort. Så jeg kan ha en klinelåt. Så Silja skriver spesielt for Jostein. Takk for Mikael. Nå skal vi ikke høre at jeg skal få høre på kvelden. All right!